Formen ser veldig bra ut. Ja, men ser du. Ja, da. Begynte å karve, eller? Ja, helt i dag. Skikkelig, skikkelig koselig dag, da. Ja, det er gull. Det er det beste med å konkurrere, det å karve opp, ikke sant? Ja, visst. Kommer blodårene, kommer musklerne en gang. Ja, da. Du har hele opplegget klart? Ja, hele opplegget klart, ja. Og drikker masse vann nå, tenker jeg. Nå er det på lite, Alice. 6 i dag. Ja. Det blir noen ture på do da. Det blir det. Bare litt gjennomkjøring i dag, eller trening, ja, treningsmessig? Ja, ja, litt sånn lett overall. Ja. Så får litt, få litt pump. Ikke jobber sant? Litt med det. Hvis jeg får si det selv, så er det en samling gamlinger i relativt god form her. Jeg håper det. Fit over 40, er det ikke det man sier? Fit over 40. 40 fit og fabulous. Fucking fabulous.